Ja, da går ferden videre. Da forlater vi Haugesund. Så blir det en ny etappe med nattseilas. Får vi se hvor vi ender opp i morgen. Ha det! Det er frokost. På bakken. Vi lagt oss til på dieselbrygget og skal fylle litt mer diesel. Før det blir en lang tur igjen. Skal vi fikse litt på seilet. Det ble noen problemer der i den lille stormen vi hadde i går. Så her er det fint å fikse det. Blikkstille vann. Ikke et vindpust, vet du. Det er bra. Skal jeg og Jessica stikke og handle litt. Snacks og kose oss litt. Shoppa litt. Yes. Bølgehøyde, ubetydelig svenske grensa til Lyngør, nordlig bris, fra i ettermiddag sør-vestlig opp til frisk bristid. Er det tidsfordriv, eller? Det jobbes. Tidsfordriv må ha noe å gjøre. Skal det bli bra? Det er veldig bra, altså. Når jeg og Stein, vi tar ansvar for å seile, vi da. Ja, vi er på utkikk. Ja, det er bra noen gjør det da. Ja, vi må jo det. Ja. Det er veldig fint, jenter. Stå på. Medvind! Det er så gøy! Sjekk her, folkens! Det følger oss! Vi bare surfer av gårde. Det er greit med sikkerhetsline. Hvordan er det med farten da, Espen? Jeg er litt usikker på snittet, men vi ligger og vingler mellom 8 og 11. Ja. I løpet av en ukes tid med litt dårlig vær og sånn, så blir det litt godt vant da, med vær. Ja. Så den lista med dårlig vær, den blir hele tiden forskyv i seg litt. Ja. Nå er det dårlig vær når det er 20-25 sekundmeter, da er det dårlig vær. Ja. Nå er det maks, vi har vært oppe i 17. Ja. Og snittvind ligger på 12. Ja. Og så sitter vi og koser oss. Ja. Dette er det vi kaller champagne-seilas. Ja, det nye champagne-seilasen er rundt der. Ja. Og så har retningen på vinden er vel stabil ennå, så vi sitter egentlig bare... Vi koser oss. Ja. Vi sitter og holder oss litt fast da, for det blir jo noe, men... Ja. Det er ganske lite stressende. Ja, det er som å danse vals. Ja, for de som kan å danse vals. Det er kanskje litt mer stressende enn å danse vals. Ja, det vet du. Ja, det er bedre enn å danse vals, hvertfall for oss to. Ja. Ha en fin plass, Jessica. Nå koser du deg. Det er jo ikke hver seiltur man opplever en sånn sjø. Det må dokumenteres.
jeg synes du har fin stil, Jessica. Det blir bra, ass. Hva ligger vinden på sånn i gjennomsnittet? Men at vi sitter her og spiser gryter etter koser oss? Det var ikke bra. 13-3, det er greit da. Det er fantastisk hver dag. Skikkelig. Kommer vi til 10? Nei! Nei! Altså, målet er å få 10 knop her. Ja. Kom igjen. Må da. Come on, come on, come on. Nei. Åh, det lenger seg. 9, 8, 9, 9, 10. Woohoo! Fikk det inn, eller? Ja, ja, ja. Ja, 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 ja. Medvind, vet du. Medvind, folkens. Hæ? Ny runde med nattseilas. Vi skal stå vakt til klokka er 12. Og så kommer Jessica og Stein på fra 12 til 4. Og så er vi på igjen klokka 4. Så, ja. Vi går i 7 knop. Det er noen voldsomme kast innimellom, men det funker det. Så, nå har du sikkert funnet ut hvor lang tid vi har brukt, skal bruke. Vi dro fra Haugesund klokka 8 i dag tidlig, og så skal vi til Lillesand. Ja, cirka 23 timer. Cirka 23 timer. Og... Det er 162 nautiske. 162 nautiske, ja. Ah, ja. Det blir en bra tur. Ja da. Ja da. Det er noen saftige bølger vi driver å surfe på nå, så jeg prøver å få til... Jeg har vært oppe i 13 nå. Jeg går unna. Da er vi snart i Kristiansand, faktisk. Det er ikke langt igjen. Det er jo... Nei, det er ikke langt. Vi har jo krutta helt opp fra Haugesund. Hæ? 41 nautisk igjen til Kristiansand, ja. Vi startet jo. Ja, ja, ja. Herregud, de bare blåser hjemover. Ja. Det er så slingsatt. Ja, ja, ja. Ja. Det her er kult, ass. Fy fader, for en fantastisk dag vi har hatt. Hæ? Åh, vi tippet 13,3 knop på surf. Yeah! Ja. Jeg har dokumentasjon på det her nå. Det er veldig bra. Ja, helt rått. Og så er det egentlig, så er det sånn at du kan slappe av mens man sitter ombord her. Det er null stress. En dama her er rå. God morgen fra oss i Exuma. Sitter og nyter soloppgangen da, etter en nattevakt. Hei! Sol på himmel! Dette blir knall! Hohohoho!